Hei dere, da vi på med igjen. Det vi skal gjøre nå, det å ta en type situasjon som ofte ganske vanskelig, men hvor det har skjedd mye i Photoshop, som gjør at når vi skal for eksempel klippe ut sånn som denne hunden her, som har alle disse små, fine hårene, så har vi nå en mye større sjans for på en relativt enkel måte å kunne få til et godt utklipp. Og det vi fortsetter med nå at vi velger fortsatt Quick Selection, og som det viktig å huske at ofte så kommer man 85-90% av gårde, eller liksom riktig av gårde, og så gjør man litt etterarbeid, og så ender det opp med å bli ganske bra. Da ser vi at jeg bare drar på innsiden, vi trenger ikke å dra helt ut på disse stedene. Og da ser vi allerede at det noen steder hvor vi får et problem. Så skal vi dra her nede på labbene. Sånn. Da ser vi at vi har fått et ganske god seleksjon. Jeg går og tar alt tasten, sånn som vi gjorde sist, for å velge minus. Ja, da må jeg holde litt på pluss igjen for å få tilbake. Det jeg tenkte vi kunne gjøre her, det jo bare det å rett og slett at vi klipper ut denne hunden. Nå har jeg valgt, så det vi skal gjøre nå, det å gå inn på Refine Edge igjen. Det første vi skal gjøre, bare for å se på, det rett og slett å vise at vi stiller inn en radius. Og det bare for å fortelle, så jeg tar og klikker på Show Radius her oppe. Her har jeg nå valgt å vise hunden på hvit bakgrunn, som vi velger her oppe. Også på Smart Radius så har jeg stilt den opp på rundt 6, for å si noe om at det i dette området som vi skal jobbe nå. Etter å ha gjort det, så bare klikker jeg av på Show Radius, og så velger jeg noe som heter Smart Radius. Og det betyr at Photoshop da går langs denne kanten som vi nå har satt, og så prøver den å finne best mulig utklipp. Det vi da skal gjøre, det at vi rett og slett bare pensler med dette penselverktøyet her rundt omkring langs kantene, der vi vet at vi har denne pelsen som stikker ut. Borte er det litt mer, ikke sant? Her ser vi at det et større område. Og heldigvis nå så den ganske intelligent, så han prøver hele tiden å finne da forskjeller i farger. Da ser vi at den ble litt heftig. Skal jeg gå litt ned på den her. For det som skjer nå, som ikke så bra, det at den tar litt mye av skal vi se. Så. Da skal vi se at hvis jeg går nå litt nærmere inn på her, så ser vi at det mye her som ser veldig bra ut, men så det også noen områder hvor jeg får litt problemer. Og da skal jeg ta og vise raskt hvordan vi kan også løser vi problemene på en grei måte. Fordi det vi ser nå noen steder her, det at du får en maske som også spiser inn på formen. Og da ser vi her oppe, så har vi en som heter Refine Radius Tool, og så en som heter Erase Refinement Tool. Og da velger jeg den siste, og da kan vi gjøre sånn som her, hvor jeg ser at den har blitt sånn, litt sånn gråaktig inne på selve hunden. Og da det veldig viktig at vi velger innenfor og ikke der hvor vi har disse hårene. Så bare går jeg over raskt her. Der hvor hunden på en måte skal være hel da. Der vi ikke ønsker å klippe noe i selve hunden. Eller vi ønsker jo ikke på en måte at deler av hunden skal synes, for eksempel gjennom et utklipp.
Da gjør vi det sånn. Mens man vil se at her hvor det er disse pelsområdene, der er det ofte ikke noe farlig igjen. Så kan man jo her også, hvis man ønsker, at man legger til en liten mykhet, en liten feather, opp til kanskje rundt 1. Og så, når vi syns at det ser bra ut, så tar vi OK. Det vi skal gjøre nå, det er at vi skal ta og se på dette utklippet, hvordan det ser ut. Det jeg tenkte, en måte vi kan se på det på, er kommando minus for å gå litt inn. At vi kan ta og gå på select, og så tar vi en inverse selection. Og da velger den. Nå valgte vi jo først hunden, og nå velger vi egentlig da bakgrunnen når vi tar en inverse. Så kan vi gå på adjustment, så tenkte jeg vi kunne ta en hue og saturation på bakgrunnen. Vi rett og slett demper fargene i bakgrunnen. Da vil vi kunne se her nå, men hvis vi går nærmere innpå, så vil vi se at det er et ganske fint utklipp. Vi ser her på disse håra på hunden. Den har gjort en veldig god jobb på å klippe ut her borte også. En fin jobb her på å få med alle detaljer. Så da ser vi på en ganske rask og enkel måte så har vi gjort et ganske komplisert utklipp. Så lykke til og håper dere får til det her bra.